Hei! Velkommen til Spøkefuglene. I dag har vi leid inn en ekte scenearbeider som tror han skal jobbe på et direkte vampyr-TV-program. Vi gir offeret vårt ansvaret for flyveutstyret mitt, og så kommer tingene til å få noen små problemer. Det tok oss et par forsøk, men vi har endelig funnet ut hvordan vi kan få flyutstyret til å funke. Scenearbeideren står på siden og trekker i noen tau som er bundet fast i skuespilleren de ansvarer for, så de kan fly inn og ut av scener, og det er grunnlaget for spøken vår. I dag skal vi filme spøken vår på et ordentlig Hollywood-studiosett. Og dette er offeret vårt. Hils på Aaron. Han har fått vite at han skal hjelpe oss med å filme et direktesendt program. Og bare for å gi spøken en ekstra piff, skal Will få Aaron til å tro at han har noe i ansiktet. Det er her borte. Du har noe i ansiktet. Ja, du har det. Det var en! Aaron må gjøre litt Hollywood-grunnarbeid en liten stund. Helt til en ny nødsituasjon oppstår. Det ser ut som programmets flyveutstyrsmann ikke har dukket opp. Så vi ber Aaron om å ta over. Du, Tim er ikke her, og vi skal filme nå, så jeg vil bruke en vi kan stole på til å styre flyveutstyret. Noen som er overflødig her, for vi trenger dette utstyret. Ok, jeg skjønner. Aaron, kan ikke du bli med litt fra? Aaron har vært på jobb i 5 minutter, og han blir allerede for fremme til å ta seg av flyveutstyret. Du styrer denne. Okay. Og mens skuespilleren vår gir Aaron et lynkurs i flyveutstyr, skal moroa til å begynne her. Det Aaron ikke vet er at tauen han trekker i hverken fører noen steder eller kontrollerer noe. De tre guttene her styrer alt sammen. Sammen med stuntdoblen vår som ligner Bailey på en prikk. Den flyvende vampyr. Og det vil få Aaron til å tro at han gir Bailey hennes livs grøsseflytur. Hei! Er det du som skal styre meg? Det skal jeg. Jeg heter Aaron. Hyggelig å treffe deg. Kult! Men vær litt forsiktig, for jeg har høydeskrekk, og jeg blir veldig lett dårlig av det. Greit. Det skal jeg nok passe på. Ok. Har du prøvd dette før? Jeg har prøvd lignende ting. Du virker en smule nervøs. Ja, det gjør meg nervøs. Det er første gang. Nei, jeg er slett ikke nervøs. Det skal nok gå bra. Han passer på at han sikrer meg, og så tar jeg meg av dere. Er du sikker? Jeg er 100% sikker. Du behøver ikke å bekymre deg for noen ting. Ok. Du har noe i ansiktet. Ja, ja. Det var to. Hvor da? Her. På siden. Sånn, ja. Ok, takk. Ok, break a leg. I like måte, break a leg. Jeg håper ikke jeg brekker noe. Ja. Ok, la oss gjøre klar, Bailey. Vær forsiktig med meg. Og husk at Bailey ikke er i fare. Det er stuntkvinnen vår, Kara, som skal fly til værs. Nei, du har noe her. På den andre siden. Det var tre. Ok, mens han tørker seg i ansiktet, er det på tide å starte liveshowet vårt. 5, 4, 3. Det var her de sa at jenta forsvant, og de fant henne aldri. Noen i landsbyen sa de hadde sett en jente som fløy som en flaggmus. Nå skal vi få Aaron til å tro at det er han som flyr Bailey inn på scenen. Og se, det hele går som smurt. Men ta det rolig, det skal ikke fortsette slik. Nei! Nå skal vi se Aarons drømmer om å styre flyvutstyr gå i 1000 knas. Oi. Trekk opp. Trekk da! Ned! Få hendene ned! Ser du ikke det da? Oi, det går ikke! Oi, se opp! Sånn, ja. Og så går det sånn oppover. Nei, du må ikke gjøre sånn, hører du? Kutt tauet. Hva er det som skjer? Hva har du gjort? Ikke noe. Du store! Hva var det som skjedde? Er du ok? Han trakk ikke. Han skulle trekke ned, og så holdt han i helt feil tau, og så tok han det andre, og så begynte han å trekke... Aaron, hva var det du gjorde for noe? Jeg gjorde akkurat som jeg sverger. Jeg prøver ikke. Jeg sverger. Jeg håper den er ok. Men hva er det du har for noe i ansiktet? Bare få det vekk. Og så ender vi på 4. Jeg vet ikke hva jeg har i ansiktet. Jeg beklager. Jeg trodde... Vet du hva som har skjedd? Det var ikke min skyld. Du har blitt lurt av spøkefuglene! Kom her, da! Jeg var klar. Du var så god! Du var rå! Jeg var så urolig for deg. Jeg tenkte bare, jeg syns ikke at jeg har gjort noe galt. Jeg sverger, altså. Jeg trakk opp, jeg trakk ned. Men i ettertid så var det gøy. Altså, det var en god spøk. Altså, men wow, ass. Jeg var bare, jeg rister. Beina mine rister, for altså, jeg skjønte ikke hva som skjedde. Ja, du rister. Det var veldig gøy. Jeg har blitt lurt av spøkefuglene. Bli med vennene våre for masse gøy i Spøkefuglene på Disney XD.